skal ut igjen på kveldsfiske. Det var innmatt helvete varmt tidligere i dag. Det var ikke verre, da. Nei, 27 grader, da. 27 er jo klokka er... Kvart over ni. Kvart over ni, ja. Så det blir nok en fin natt. Det blir bra. Det må bli bra! Ja, nei, men da satte vi i gang. Dag 2. Det så borti faen, hvor varmt det men. 33 grader og... Ja, litt vindpust. Det spennende å se hvordan det blir med fisken eller elve. Hæ? Ja, ja. Tror det. Ikke en eneste fisker som vanerer akkurat nå når vi kjørte forbi seg. Det blir knallbra her.